Ok, gutta. Vi klar over regelverket og hva vi har lov til. Husk 30% slagkraft til hodet. Adlyd mine instrukser til enhver tid. Beskytt dere selv til enhver tid. Touch gloves. Et stort! Klar for runde 2. Yeah!
Klar for runde tre. Dommerøvelsene inn med resultatet 27-30, 27-30, 28-29, men enstemmig decision vinner rødt hjørne, Andreas Deyer!